Okej, idag har vi presenterat den nya hotell- och kongressanläggningen som ska driva den. Och det är ju ni på Nordic Choice. Kan du bara berätta lite kort om du är på våra tittare? Jag är Petter A. Stordalen. Jag är 53 år och jag är ägare till Nordic Choice Hotel. Och hoteller, det är min stora passion. Jag älskar hoteller. Jag älskar måndagar och jag älskar att öppna nya hotell. Mm. Varför vill du driva den här nya platsen som vi ska skapa? För vi har haft som en ambition från första dagen vi kom in i Sverige att vi ska ha det bästa och mest spektakulära hotellet i varje stad. Men vi har alltid haft ett önske om att ha stora kongress- och konferensanlägg. Därför skapade vi Post i Göteborg. Därför Malmö Live i Malmö. Det är hoteller som sätter staden på det internationella kartet. De kommer inte bara in och tar lite av den tårtan som redan är där. Vi lagar en ny tårta, en större tårta. Och då får du det livet som tillför liksom något nytt till staden. Och därför har vi blivit Nordens bästa på kurs och konferenser och kongresser. Och så, när inte det är trafik där, så skapar vi det. Lager, eventer, konserter, allt sammen. Så vi är motorn i hotellet. Och vi har hjärtat vårt här. Detta är vår passion. Och när jag är lite hes i rösten så är det för det. Jag var samman med liksom 2800 av de mest passionerade hotellfolken i hela Norden, i hela världen, igår. Och då må ju ägaren och cheferna gå fram som goda exempel. Hvis de går hem og legger seg klokken 12, så tenker de anstilt at kanskje vi også skal gjøre det. Hvis de står der og synger til klokken er 3 for å feire det året som vi har lagt bak oss, da skjønner de ansatte at det har vært et bra år. Fantastisk. Det har vært en del kritik mot den her anleggningen og at det byggs for mye kongressanleggninger i Sverige og i Skåne. Du har ju, hva er din bild av det? Har vi tillräckligt med kongressanleggninger som behövs det? Hvis man ser på hvor flinke en del av de svenske byene har vært til å hente ny trafikk, hente internasjonale. Göteborg har vært og er en eventby. En av de flinkeste i Skandinavien. For de har samarbeidet og hentet masse nye ting inn. Mange nordmenn reiser dit for å gå på konserter og kongresser og Liseberg og sånt. Og da skal de bo på hotell. Da bruker de stadens restauranter og de handler i butikkene. Og jeg sier, folk vil reise mer. De vil møtes oftere, og vi skaper jo magiske møteplasser. Det er vår eneste ambisjon, og det er først når mennesker møtes at nye ideer skapes. I enhver stad så er det ikke et problem at de tenker for stort, nei, de tenker for smått. Og det blir diskusjoner om, kan vi gjøre det, kan vi gjøre det? Hvis man skal si sånn, vi skal utvikle en stad for menneskene som bor der. Så når du kommer dit så blir det sånn, her var det bra å være. Når jeg ser at det er en strand som er på utsiden her, tenker jeg, det er helt fantastisk. Før så var det ikke det. Og staden, jeg sier, det skal være et mildere middag. De skal bo der, det skal være hoteller der, restauranter der. For store bankbygg, der skjer det ingenting. For her er jo liksom politikernes ambisjon her er jo å skape den her vidrande nya mötesplatsen i staden dit man naturligt vill söka sig om man besöker staden, men också för invånarna. Och hur tror du just att det kan bli en plats för invånarna som de tar till sitt hjärta? För det första, du startar med arkitektur. Det är en spektakulär byggnad vi ska ha. Ja, det er dyr, men det er fantastisk, for på en sånn tomt som du har respekt for liksom, at du har en av kanskje Sveriges beste tomter, beste leger, og da må du lage noe som står ut som er spektakulært, og så må du være øppet for hele staden. Når vi begynte på det gamle hovedpasskontoret i Göteborg, så tenkte ingen på at after work en fredag, da kom 2000 mennesker til å være der. Det hadde ikke skjedd noen ting der på 15 år, og når du sitter der en sommerdag, så sitter altså 1000 mennesker på den gamle postterrassen. Halvparten av de kom fra Norge. Og de er der, bare fordi de skal ha en weekend i Göteborg. Og jeg vil at de skal dra hit. Og da må du kunne sitte og se utover her, gå ned på stranda, gå rundt i staden. Og det er det vi skaper. Ja, jättebra. En sista fråga, har du varit många gånger i Helsingborg? Jag har varit där rätt många gånger. Jag har löpt där, jag har varit där. Vi har 2 hoteller i staden från förr. Så ja, jag var första gången för 1999-2000. Det här är en stad där vi värnar väldigt mycket om mat. Det är en matstad. Har du något favoritställe i staden? Ja, det må være Kitchen & Table, våre restauranten vår, hvor vi tok bort Wayne's Coffee,
Og der også, ser du, vi tok opp en ting og tilført en annen. Og nå det jo fullt. Det superpopulært. Og der tok vi med en Markus Samuelsson, kanskje en av Sveriges mest kjente kokker. Vi hentet han fra New York, fordi vi sa vi må ha noen nye impulser, vi må ha noen nye ting. Og så gjorde vi Kitchen Table. Alle sa, nei, men hvor skal det gå? Nå omsetter vi for 320 millioner. Så, jeg sier, det å tilføre noe nytt. Verden blir mer åpen, mer internasjonal, vi reiser mer. Liksom, se på deg selv. Min, eller mine foreldre, de reiste til syden to ganger i livet sitt. Det var liksom på noen bryllupsdager. Og det var en stor happening. Når de gikk ut og spiste på restaurant, så var det helt eget. Det var noe de liksom hadde forberedt seg på lenge. Nå skal vi ut på restaurant. Nå, altså, hadde jeg sagt til farsan at jeg skulle betale 30 kroner for en kopp kaffe og 10 kroner for vatten på en restaurant ute, og nå trodde jeg var galen, for han hadde kaffetermos. Ja, så jeg sier sånn, det her kommer til å fortsette sånn. Generasjonen etter oss kommer til å være enda mer aktive. Og de står noen ganger som gjør ting bare for å vise på sosiale medier. Tusen takk. Tusen takk.